Vi skal kjøre stafett i morgen. Ja. Og da må du jo ha litt triks. Ja. Du sitter litt bak på CD når du går på. Ja, det gjør jeg. Ja. Og så prøv å slappe av i armene. Du sitter litt med sånn stive armer. Sånn. Slapp av i armene, sånn, ja. Men tommelen skal alltid være bak. Tommelen bak, ja. Fordi at hvis du treffer en humpel, så har du tag i styret. Kjører du humpel? Ja, hvis du sitter sånn, ja. Går du rett ned. Men heter det humpel? Det er det jeg lurer på. Ja. Se, altså hvis du kjører lange bakker, så er det fint å variere. Ja. Sitte litt sånn, og litt sånn, men ikke for hardt. Så man bare varierer sånn på jobb. Ja, ja, men altså... Han er lettlært, han er, Truls. Det er så mye, triks å lære i en profesjonell sport. Nå har vi jo funnet en fin bakke her. Veldig fin. Og det er veldig bratt. Veldig bratt. Men vi har lett ikke... Se! Litt av kunsten da, når jeg sitter bak på sedet, og så tenker på at du skal trø ned og dra opp. Ja, riktig. Slapp av i armen ut hvis du klarer. Ja, det gjør jeg. Det er jo jævels bra. Ja, det er ikke så galt nå, altså, men... Ikke så galt? Det er jo rett oppover her. Ja. Se, og så kan du variere litt med å stå. Du skal ha trøkket ned. Ikke svinge med sykkelen, men bare gå rett fra. Jeg er ferdig. Og så tilbake igjen. Jeg er ferdig. Jeg er totalt ferdig. Helt kjørt. Hva skal jeg hjelpe deg? Jeg har ikke sjans. Du? Nei, jeg gir ikke meg. Jeg er ikke født for deg.